Er det noen flere som ser det her enn bare meg, liksom? Her sitter jeg og jobber. Og så klart så har katta hele rommet til å legge seg på, men det eneste stedet som er attraktivt er, ja, rett foran PC-skjermen. Ja, ok, nå har jeg Facebook oppe, så det ser ikke ut som jeg sitter og jobber, men jeg gjør faktisk det. Og der, her, er arket jeg sitter og leser på. Og der er plassen vi skal sitte, akkurat der. Du bryr deg virkelig ikke, du. Du skal sitte der samme faen. Virkelig. Seriøst. Senga er liksom ikke et sted som ser bedre ut enn en... Nei? Ok, nei. Ja. Greit, greit. Sånn er det, ja. Ja, ok, ja. Sitt der og vask deg. Det er fint det. Takk skal du ha. Duftpuss. Faen. Kan vi bare... Nei? Ok, greit. Ok, ha det. Kom her. Sånn, det er din plass.